Vi skal til en ladestasjon, ja, for vi har fått Norges første hurtigladestasjon for elbiler på Lura i Sandnes. Den ble åpnet med brask og bram i dag av samferdselsministeren. Ja, selvfølgelig er det en festdag. Vi har jo musikkkorps og norske flagg og statsråd og hele greia. En stille parade av elbiler er på vei til Norges første hurtigladestasjon i Luravika. Norges første hurtigladestasjon for åpne. Det er jo det som er så fantastisk her. At du kan altså lade på et kvarter. Da får du jo også et helt annet potensial for denne bilen, eller hvis du må vente i lange tid før den er oppladet igjen. Tanken bak er å bruke vindmøllestrøm til å fylle bilene i byene, og ut året er full tank helt gratis. Og gratis drivstoff er ikke dumt, skal en tro russen. Hørte ikke! Det virker veldig, veldig fristende å ha en elbil, russebil da, egentlig. Hva er fordelen med denne? Det går jo mye billigere. Mer penger til øl. Og så er det jo mye større spenning. Bare i løpet av de første månedene i år har salget av elbiler eksplodert i Norge. Og hvis trenden fortsetter, er det nettopp spenning man trenger mer av. Vi må nok produsere mer strøm for å få til alt det vi ønsker. Når det er sagt, så skal vi ha ganske mange elbiler på veien før det blir noe stort press på kraftproduksjon i Norge. Når forsvinner den siste bensinbilen i Norge? Det er vanskelig å si, men 2050 så bør det i hvert fall være veldig få igjen. Jeg skal ha en Peugeot. Og skal den gå på bensin, eller? Ja. Ikke strøm? Nei.